Og vinneren er... Ralph Myers! I over 15 år har Ralph Myers i ulike konstellasjoner vært helt sentrale i norsk elektronika. De er viden kjent for sine eksplosive liveshow. Albumet Supersonic Pulse gir dem deres første Spellemannpris. Tja, jeg må si tusen takk til de som fant ut at jeg skulle få en sånn en. Takk, takk. Så takk mamma, pappa, Josefine, August, Katrine, elsker deg. Og så vil jeg takke Jørgen Bratli fra Sony Music for å ha vært en utrolig tålmodig mann. Så vil jeg takke Sigurd Lauritsen for veldig fine innspill på produksjonssiden på platen min. Og så vil jeg takke Øystein Fykse for å ha laget et fantastisk cover sammen med Mats Andersen og for å ha holdt humøret oppe når ting buttet litt imot. Det var... Alt fra meg. Ha en fin fest videre. Hey.